ha blått vann. Hvilken type vampyrblod det her? Vannvampyr. Den her flaska her nå. Vann. Hva er det som kommer inn i der nå da? Tornado. Hva er inne i flaska nå? Tomt. Er det helt tomt? Luft. Ja, luft. Her er jo fokuset at det skal være barnas lek skal være en veldig viktig del av det opplegget her. Og vi ser jo det at når vi maler med barna i en vanlig barnehage, så får de jo lyst til å male på egen hånd også. Men vi har jo styrt opplegg, og vi prater om fargene, og at når vi blander den og den fargen, så får vi en annen farge. Og det er egentlig ikke noe annet vi gjør her, det er bare at vi bruker tall og andre ord. Vi blander for eksempel eddik opp i rødkålvann, og da får det en annen farge. Og det er syre. Hva er en syre? Hva gjør en syre med tennene våre? Så må du vente litt, og så må du huske å ikke trekke pusten. Bare blåse ut det du har en gang, og så stopper vi opp. Ok? 1, 2, 3. Blås, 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 blås. Tørt, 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 vi gjør opplegg som hvor de skal finne ut for eksempel hva karbondioksid er, hvordan vi kan lage det, og hva det gjør hvis vi for eksempel putter det inn i en flaske med en kork på. Da fyker korka kjempehøyt i været. Trykk, implodere, eksplodere, og egentlig veldig mye forsøk og aktiviteter som er basert på at det skal være gøy. Hvor lenge? Blås, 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 blås. Nå ble den på din. Oi! Se på det! Klarte du å få ut alt det vannet, Bjørn? Du, Bjørn, så mye luft har du i lungene dine. Kult! Her! Jeg veier mest! Jeg veier mest! Du er jo like! Datteren min på 17 år, hun sa til meg her ikke lenge siden, så sa hun da at du mamma, hadde vi gjort sånn på skolen som dere gjør i Piparken, da hadde jeg digget naturfag. Og da hadde jeg akkurat fortelt henne hvordan vi jobbet med kroppen og hva vi gjorde, at vi lager falsk blod og snør, og at vi kikker på hjerte og tarmer, og hvordan magen virker og tunga virker. Og det er den der å gi de muligheter til å boltre seg i det, sånn at de faktisk kan se at det her er gøy. Og hvis vi får vekk det tidlig, kanskje de kommer ut da med det, den holdningen at det her er kjempegøy, det her har jeg gjort før, det her kan jeg, det er ikke farlig. Men det her er en gåte jeg må knekke, jeg må tenke. Jeg må undre meg, jeg må observere. Og det er sånne ting som vi har lyst til at ungene skal få med seg. Lysten til å lære.